President, jeg må gi representanten Kolberg rett i en ting, og det er jo ikke noe, når jeg som kommer her som statsråd for å svare i Stortinget, så er jo kanskje ikke det et sånn politisk, retorisk fyrverkeri. Men så er jo heller ikke dette her Unge Høyres landsmøte. Jeg er ikke ungdomsdelegat i en skoledebatt. Jeg er her som statsråd for å svare på spørsmål fra Stortinget, og jeg antar at Stortinget er interessert i den informasjonen departementet og statsråden har om sakene de kanskje skal vedta. Og så kan jeg godt forsøke å formulere det på en enklere måte. Under koronakrisen så har et enstemmig storting gitt alle arbeidsledige mer penger. Og med den nye ferieordningen så får de som er ledige reell ferie når resten av Norge har ferie i fellesferien, hvis de ønsker det, 4 uker med betalt dagpenger uten krav om å søke jobb i perioden. Og så var representanten Rigmor Aasrud gir seg innom. Ikke sånn at, altså, det er gøy å diskutere de store tingene, men litt av problemet som vel Stortinget og regjeringen også har erfart, er at i en del av disse ordningene så ligger nettopp djevelen i detaljene. Og hvis man har uklare vedtak, hvis man ikke har godt nok opplyste vedtak, så er det lett at det blir forsinkelser og forvirring som gjør at hjelpen kommer senere til folk enn den kanskje kunne ha gjort ellers. Hvis det er sånn at det stortingsvedtaket som kanskje kommer, eller som det er flertall for, betyr at man skal søke på nytt, det er greit, det er ikke noe problematisk. Det har jo, som representanten Aasrud påpeker, regjeringen selv foreslått. Det som derimot er vanskeligere, det er hvis man skal tilbakedatere. Altså, her er det folk som har gått ut av en ordning først i ellevte, basert på det som var Stortingets vedtatte politikk da. Hvorfor er det vanskelig? Det er vanskelig blant annet fordi at det normale det er å motregne mot andre ytelser. Det er vanskelig fordi at da, altså en ting er, hvis man etablerer søking, nå står ikke det i vedtaket fra Stortinget, men det er noe i og for seg greit. Hvis det er det alle partiene er enige om, så er det i og for seg greit, men det er en type praktisk problemstilling som man er nødt til å ta høyde for. Og så velger Stortinget selv hvordan de vil behandle sine saker. Mitt poeng er bare at i flere av disse sakene så kan det være relevant informasjon som departementene sitter på, som vi kan levere, ikke som retoriske fyrverkeri, men som vanlige opplysninger til Stortinget når man gjør store, omfattende og dyre vedtak, sånn som man pleier å gjøre. Og vi kan for øvrig gjøre det raskt også, det er vi vant til.